du klar? Nesten. Klar? Ja. Ferdig? Gå! Slipp mamma! Klar, ferdig, gå! Konica Minolta Storsamling er jo en, et viktig rekrutteringstiltak. Kanskje et av de aller beste vi har i hopp. Det vi i det store og hele ønsker å oppnå med samlingen er jo å skape noen uforglemmelige øyeblikk for både hoppere og de som er rundt hoppere. Det er viktig for oss at våre beste utøvere er sammen med de som akkurat har begynt eller er i starten av å satse på en karriere innenfor skihopping. Bra, gutter! Vi ser hvor mye motivasjon det gir de små gutta og jentene å møte landslagsløpere våre. Og vi ser også at for landslagsløpere våre så blir de minnet på hvorfor de en gang i tiden startet med skihopping. Det har akkurat regnet, så jeg fikk ganske stor fart. Og det kjempeartig. Det så stor aktivitet, så mange hoppere, og det går hele veien. Og så stor glede. Nei, det fantastisk moro å se. Det morsomt. Jeg ser framgangen til alle ungene, og det morsomt å se, og spesielt når de gjør det veldig bra. Da. Tross dårlig vær så har vi det veldig fint. Veldig bra opplegg med samlinger der alle er med. Det er laget grupper med hvitt spenn. Det er jo utrolig deilig egentlig, da, at vi endelig har klart å få til anlegg i Norge som kan ta imot så mange hoppere på en gang. Her blir dere hoppe da. Jeg er selvfølgelig kjempeglad for at vi har en sponsor som også ser viktigheten av ikke bare å være eksponert på våre beste utøvere. Veldig bra. Det er mange folk, og det er mye å gjøre. I så måte har Konica Minolta da virkelig vist veien her og gått inn og sponset et tiltak som først og fremst er for barn og unge.